der står det ikke noe om spilletid. Det handler om gjerne funksjonsnivå. Adferd som man være grunnlag for litt bekymring. Gaming kan være bra på mange måter, men sånn som det med alle ting, så kan det bli for mye av det gode. S-ordet, som mange barn frykter i dag, skjermtid har blitt et viktig ord, men også svært traumatiserende for barn de siste årene. Se for deg etter middag uten mobiltelefonen. Så hvorfor telefonen så vanskelig å legge vekk? Smarttelefoner bevisst designet for å være avhengighetsskapende. Og hver gang du får en notifikasjon, så vil dette fungere på dopaminet, og dermed så vil det føles godt. Og denne følelsen virker tilfredsstillende, og derfor så søker vi konstant for den letteste metoden for å få denne følelsen. Og det blir ikke lettere enn å få dette gjennom smarttelefonen. Og når det så enkelt å få det gjennom telefonen, så blir den vanskelig å legge vekk. Men hva med gaming da? Det de samme prinsippene som også gjelder her, men muligens så går det enda dypere. Adrenalinet man får i et spill vil være likt som det man får på ekte. Og i hjernen, alt man oppnår i et spill, vil til en viss grad føles ut som man oppnår det i virkeligheten. Det ikke bare vanskelig å slutte å game, det urealistisk. For i dag så får vi konstant stimulasjon gjennom mobiltelefon, nettbrett, PC-en, spillmaskinen, TV-en og så videre. Så derfor vil det føles mye verre å kjede seg i dag sammenlignet med før i tiden. Så når hjernen har tilgang på konstant stimulasjon, så vil den hele tiden spørre seg selv, skal jeg liksom bare sitte her og kjede meg, når jeg bare kan ta opp telefonen for litt rask tilfredsstillelse? Høye forventninger og kostnader, sosiale medier, normer, regler, forhåpninger, stress, familie, mental helse, alt. Hvorfor bare ikke glemme litt med gaming? Vi kan få tilfredsstillelsen gjennom gaming, men kanskje den mest aktuelle grunnen for gaming i dag å få pause fra verden. Pause fra stresset. Og selvfølgelig vil det da være vanskelig å legge vekk skjermen. Vi har snakket en del om hva som faktisk problemet med gaming. Det spilletid, eller det grunnen for gaminga? Det finnes mye vi kan gjøre gjennom gaming, men det kan ikke erstatte fysiske relasjoner, og dette har vi sett på. Men gaming kan absolutt være en utrolig fin hobby, som sosial på mange måter, men også lærerik. Så hvis man bruker litt tid i løpet av en dag, bare for å slappe litt av med gaming, enten i lag med venner eller alene, så dette helt greit, ikke sant? Det kan være et fantastisk supplement for både sosialisering og læring. Men bruker man faktisk gaming for å rømme fra hverdagen, da begynner man å få et problem. For det dette som leder til avhengighet og alt som kommer i lag med det. Ekte forandring kommer av kunnskap og bevissthet. Når man har kunnskap og bevisst over hva som skjer, når det skjer, blir det mye lettere for individet å identifisere et problem når det blir et problem, som første steget mot forbedring. Og derfor det viktig å samle kunnskap om for eksempel når gaming et problem. For det finnes jo mange som spiller hver eneste dag i mange timer, og samtidig opprettholder jobb, familie, venner, trening og det sosiale. Og dette jo helt greit, ikke sant? Men når det går utover de andre aspektene i noens liv, da begynner man å få et problem. Da kan dette lede til avhengighet. Og det man ser på folk som ender opp i sånne situasjoner, at de ofte har brukt gaming for å rømme fra noe. Og dette viser tydelig at det mye viktigere å se på grunnen for gaminga, i stedet for mengden av gaminga. En problemspiller tror enkelte kanskje handler om spilletid, ikke sant? At du bruker 7 timer, eller 6 timer, eller 4 timer. Det ikke nødvendigvis det som ligger i det, verken i sånn man snakker om det litt sånn løst og luftig, men også hvis man ser i klinisk sammenheng. Man har jo noe såkalt diagnose, og der står det ikke noe om spilletid. Det handler om gjerne funksjonsnivå. Klarer du å opprettholde skolegang, klarer du å opprettholde vennskap, familieliv, aktiviteter og så videre. Så en som har en problemspiller, en spilleprogrammer, en person som spiller så mye at det begynner å gå utover disse tingene. Ja, hvis du har et barn som spiller veldig mye, og du føler kanskje at det begynner å gå litt utover ulike ting i livet, så det jo kanskje greit å finne ut, det sånn at disse tingene egentlig går helt greit, det går veldig fint, og at det rett og slett bare en fiksering med skjerm eller med spill, som da begynner å gå utover alle disse aktivitetene.
Eller er det sånn at kanskje man har det veldig vanskelig på skolen, man kanskje sliter litt med noe psykisk eller mestring generelt, og at kanskje disse timene man bruker med spill er det eneste man egentlig har der og da. I det første tilfellet så vil det jo selvfølgelig hjelpe å bidra med å måtte lære å regulere skjerm og få til en regulering av skjermbruken, mens i scenario nummer 2, hvor man kanskje sliter med noe på skolen, blir mobba eller utestengt, så vil jo det å regulere skjermtid selvfølgelig være en del av det man må få til, men det vil ikke løse problemet som er triggeren i utgangspunktet. Dataspill er et problem når det gjør at du ikke som individ da, får gjort det du egentlig har lyst til å gjøre. Når du tenker at jeg burde ha dratt på den aktiviteten, jeg burde ha lest med på den prøven, burde henge med vennene mine, familien min og så videre. Når det er tilfellet, så tenker jeg som på individnivå, da er spill et problem. Så det er også veldig viktig å være obs på at det er mye som skjer i et vanlig tenåringsliv som ikke nødvendigvis kan legges på den kontoen da. Det er jo veldig viktig å sette grenser, og forskning viser det at hvis du gjør det på en sånn urimelig diktatormåte, så får du i større grad motreaksjon. Og den motreaksjonen kan ta lang tid å oppdage, og det kan spesielt være skjult spilling, så det ikke anbefales. Løsningen her er nok litt sånn som de generelle rådene rundt foreldreskap, og det er å ha autoritet, men samtidig gjøre det på en litt sånn inkluderende demokratisk måte. Hvis du sier at nå må vi ha grenser, nå må vi ha regler, og du setter de innenfor rimelighetens grenser, og du får barnet til å involvere seg i det, så er det større sannsynlighet for at de faktisk følger litt med på det. Først og fremst så vil jeg si at det viktigste med dataspill er at det er gøy. Personlig så er jeg litt sånn lei av at man skal alltid tenke at dataspill, eller andre aktiviteter for en saks skyld, må rasjonaliseres ut ifra en eller annen form for nytteverdi. Hvis jeg skal se på film og kose meg med det, så er det ingen som begynner å snakke om at ja, men hvordan vil dette påvirke karrieren din, vil du få jobb på grunn av den filmingen? Med spill så har vi en tendens til å gjøre det, og det er nok for at det er så mye bekymringer knyttet til det. Men først og fremst, hvis man har det fint, hvis man har det gøy, med moderasjon selvfølgelig, så er det en egenverdi, det er fint i seg selv. Man må være litt var på bruken av ordet avhengighet, fordi vi nå har en etablert diagnose som er dataspillavhengighet. Så det er en reell diagnose man kan få, men da er det også en del litt konkrete kriterier som er knyttet til det. Mens om en 16-åring spiller litt lenge en lørdagskveld, så er det liksom litt drøyt å si at vedkommende er avhengig. Vi ser veldig ofte at overspilling er veldig oftere et symptom fremfor nødvendigvis en diagnose. Vi ser at det er en hel rekke andre faktorer som spiller inn på at disse personene spiller så mye at det blir et problem. Hvis vi skal se på hva som gjør at vi klassifiserer noen som avhengig, så er jo det mye med konsekvensene spillingen og spillmønstret har på livet til personen. Lyver personen mye for å kunne spille så mye som hen gjør, bedriver hen med ulovlige aktiviteter for å få det til, bryter det med sosiale obligasjoner gjentatte ganger, får det reelle konsekvenser for skole eller arbeidsliv, har det pågått over en lengre periode, 6 måneder til et år. Disse tingene er liksom kriterier som man bruker for å bedømme hvorvidt hen har kan klassifiseres med en avhengighet eller ikke. At det er andre utfordringer i hverdagen, at det er eller eventuelt andre sykdomsbilder. Det kan være depresjon, det kan være mer alvorlige stresslidelser, det kan være en rekke ting som også opptrer samtidig. Da kan det være et trygt sted å søke seg til for mange unge. Adferd som man være grunnlag for litt bekymring. Hvis spillingen konsekvent går utover skole eller hverdag, hvis barnet er oppe veldig sent hele tiden, ikke gjør noe skolearbeid fremfor å spille. Hvis barnet driver med overdrevent med å lyve eller å skjule eller å på andre måter snoke og snike seg til spilling over veldig lengre tid, og hvis barnet konsekvent velger bort alt annet sosialt, eller alle andre sosiale muligheter da, over en lengre tid, kanskje så mye som et halvt til et års tid, så er det kanskje noe man bør se på at ikke er vaner man skal la fortsette. At man må finne en sunnere måte å holde på med dette på. Det er selvfølgelig viktig å ha samtaler rundt dette. Og den store løsningen på alt av utfordringer er og blir kommunikasjon. Og hvis man har disse bekymringene da, om spillingen til barn, så er jo først og fremst løsningen å snakke med barna. Hvorfor er det man spiller så mye? Er det andre ting i livet til barna som skjer? Er det andre utfordringer? Er det ting som barnet finner ekstremt vanskelig? Er det problemer med skole? Er det problemer med
kjærester, er det andre ting som er utfordrende og som skaper problemer for barnet, ikke sant? Som barnet trenger å håndtere eller trenger å jobbe med på måter gjennom denne spillingen da. Da ser vi i hvert fall forskjellen mellom spilletid og grunnen for gaminga, og når noe starter å bli et problem. Gaming skal ikke gå utover de andre aspektene i noens liv, ikke sant? På samme måte så skal ikke faktum at man starter i en bankjobb gå utover nasene våre. Det er viktig å skjønne når noe begynner å bli et problem, ha kunnskap over det, og være bevisst. For gaming har nemlig mange positive sider også, og da kommer vi til å se på i neste episode. Og da ses vi da.